Hjertet selv til kong og dag. O Jesu blod. Hei alle sammen. Det er snart påske 2020, og dette blir jo en veldig annerledes påske enn det vi har vært vant med. Koronasituasjonen gjør at vi kan ikke møtes på vanlig måte, så derfor så velger vi dette året å lage en liten sending her fra Sion i Blomsterdalen. Jeg har lyst til å ta dere litt med inn i påskens budskap dette året. Og gjerne ta noen områder som ikke det blir sagt gjerne så veldig mye om. Og jeg har lyst til å ta dere med på denne vandringen
der vi kan bli kjent med Jesus, der Jesus i så mange situasjoner gjennom påsken ser det enkelte mennesket. Det blir litt av det fokus som jeg ønsker å løfte fram når vi nå er sammen her noen minutter. Vi begynner faktisk allerede på Palmesøndag. Der opplever vi at når Jesus rir inn i Jerusalem, denne store festdagen der folket tenker at her kommer virkelig han som skal fri de fra øvrigheten, ja, og i denne situasjonen så ser Jesus det enkelte mennesket. Det står det at på tempelplassen der, så kom det faktisk noen blinde og noen lamme til han, og han helbredet de. Tenk, i denne situasjonen så så altså Jesus det enkelte menneske. Jesus legger også denne dagen merke til alle barna som er i lovprisning, altså priser Gud. Ja, kanskje har de hørt de voksne synge Hosianna, Davids sønn, og barna de synger, og Jesus legger også merke til dette, og han siterer fra salme 8, der det står noe om at også hos barn og spedbarn skulle det komme en lovprisning. Så leser vi også videre at i Betania, der er de samlet hos Simon den spedalske, og der kommer det altså en kvinne inn, og i et av evangeliene så sies det at dette antageligvis var Maria, altså søster til Martha, som kommer inn der og salver altså Jesus sitt legeme til det store oppdraget som Jesus skulle gjøre. Og der også ser Jesus det enkelte menneske, og Jesus sier der noe om at et hvert sted der evangeliet skal forkynnes, så skal også denne fortellingen om denne kvinnen bli fortalt. Hvis vi da beveger oss videre inn i, mot selve det store dramaet, der altså Jesus blir tatt til fange, og vi er inne i dette hageområdet, og det skjer dette dramatiske der, så skjer det også noe der, og hvis vi leser evangeliene samlet sett der, så er det antageligvis Peter som griper altså til et sverd, og han hugger altså øret av ypperste presten sin tjener, en kar som heter Malkus. Og så står det også i Lukas evangeliet at når dette da skjer, så er Jesus der, og midt i denne situasjonen så griper altså Jesus inn og foretar kanskje en av de hurtigste kirurgiske inngrep i hele historien, der Jesus altså setter dette øret på plass igjen og helbreder denne tjeneren der og da. Midt inn i dette dramaet så har altså Jesus sansen for det enkelte mennesket og ser denne situasjonen. Hvis vi beveger oss enda nærmere Jesus sin død, så er det altså noen røvere som blir korsfestet på hver side av Jesus. Og i denne situasjonen også, der Jesus står innenfor det store oppdraget som han er sendt til jorden for å gjøre, så har altså Jesus tid. Og så blir det en samtale der. Det blir jo slik at røveren på den ene siden mobber Jesus for alt det er verdt, for å si det sånn. Mens den andre røveren, han har et resonemang som går på at ja, vi henger her for ting vi har gjort galt. Men han i midten, hva er det egentlig han har gjort galt? Husk på meg, Jesus, når du kommer til ditt rike. Og så svarer Jesus, ja, sannelig, i dag skal du få lov å være med meg til paradis. Det var bare et ønske som ble fremsatt fra denne røveren, og Jesus responderer med hele himmelriket, med alt det han har, og lar denne mannen få lov til å få en utgang av livet som blir annerledes enn mange andre sin utgang av livet den dagen. Hvis vi beveger oss også videre inn i dette, som har med Jesus og det enkelte menneske, så ser vi også at når Jesus har stått opp igjen, så er det også en situasjon der det egentlig er en engel som formidler noe fra Jesus. Si til disiplene og til Peter at jeg kommer til å gå i forveien for dere til Galilea, og der skal dere få se meg slik som jeg har sagt. Og så tenker jeg at ja, Jesus visste at Peter trengte en spesiell hilsen. Peter hadde dummet seg skikkelig ut, sagt noe om at han aldri kom til å forlate Jesus, selv om alle andre gjorde det. Og så hadde han fornektet Jesus. Han hadde falt så dypt, så det nesten gikk an til å komme.
Og i denne situasjonen så sender Jesus via en engel faktisk en hilsen og sier at jeg går i forveien for dere til Galilea. Jesus visste at Peter trengte denne hilsen i den fortvilte situasjonen som han befant seg. Og til slutt, dere, så har vi Maria Magdalena. Denne kvinnen som Jesus hadde helbredet for 7 onde ånder som var drevet ut av henne. Hun hadde hatt et liv som var veldig vanskelig. Og det nye livet som Jesus hadde gitt henne hadde gjort at hun hadde gitt hele sin tid og hele sitt liv til alt som hadde med Jesu virksomhet å gjøre. Og nå er hun fortvilet ute der ved denne graven, og synes at dette er veldig vanskelig. Og hun har vært en tur inn i graven, og hun har sett der, hun har sprunget tilbake igjen til disiplene, og Peter og Johannes kommer og ser der, og så er hun altså nå i en situasjon ute ved graven. Og la meg få lov til å ta det med inn i Johannes evangeliets 20. kapittel, der det står fra det 17. verset. Men Maria sto like utenfor graven og gråt. Gråtende bøyde hun seg frem og så inn i graven. Der fikk hun se 2 hvitkledde engler sitte der ved Jesu kropp hadde ligget, en ved hodet og en ved føttene. Hvorfor gråter du, kvinne, spurte de, og hun svarte, de har tatt Herren bort, og jeg vet ikke hvor de har lagt ham. I det samme snudde hun seg og så Jesus stå der, men hun skjønte ikke at det var ham. Hvorfor gråter du, kvinne, spør Jesus, hvem leter du etter? Hun trodde det var gartneren og sa til ham, Herre, hvis du har tatt ham bort, så si meg hvor du har lagt ham, så jeg kan ta ham med meg. Maria, sa Jesus. Da snudde hun seg og sa til ham på hebraisk, Rabuni, det betyr mester. Jesus sier til henne, rør meg ikke, for jeg har enda ikke steget opp til min far, men gå til mine brødre og si til dem at jeg stiger opp til ham som er min far, og far for dere, min Gud og deres Gud. Da gikk Maria Magdalena av sted og sa til disiplene, jeg har sett Herren, og hun fortalte hva han hadde sagt til henne. Her har vi også en veldig sånn personlig historie, der Jesus viser seg for denne kvinnen. Og i det øyeblikket Jesus bruker hennes navn og sier Maria, så skjer det en umiddelbar gjenkjennelse. Det er det ingen som kan si navnet vårt som Jesus kan si det. Jeg har tatt deg med gjennom mange situasjoner her nå gjennom påsken, som bare sier noe om at Jesus også helt i ytterkanten på slutten av sin virksomhet før han skal dø, så er han der til stede for det enkelte mennesket. Og også i oppstandelsen og det som skjer der, så er det enkeltmennesker Jesus har med å gjøre, enkeltmennesker Jesus henviser seg til, og har med å gjøre. Og jeg tenker at slik er Jesus. Selv inn i denne situasjonen, så har han oss enkeltpersoner med seg inn i livet sitt. Jesus gjorde et veldig verk, ikke med blod av bukker og kalver, men med sitt eget blod gikk han inn i helligdommen en gang for alle og kjøpte oss fri for evig. Og gjeldsbrevet mot oss, det slettet han, det som var skrevet med lovbud. Han tok det bort fra oss da han naglet det til korset. Tenk, Jesus har gjort alt dette for oss. Tenk at meg og deg var regnet med. Ja, gi ditt liv til Jesus, og la han også få hele din tid, alt det du er og alt det du har. Du er så hjertelig velkommen til han. Takk for at du hørte på oss. Du så gav ditt alt, tok din krone av, overgav din rett, tok mitt straff på deg. Du valgte korsets vei, mitt synd er lagt på deg, så jeg skulle helt fri og uten skam. Jeg gir mitt liv til deg, min frelser.
You were the beginning, one with God the Lord Most High. Your hidden glory in creation now revealed in you, our Christ. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is, the name of Jesus Christ my King. What a beautiful name it is, nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. You didn't want Jesus, you protect heaven. My sin was great, your love was greater.
What could separate us now? What a wonderful name. Stand again.